Sendingen presenteres av Makron. Sånt så det ut på en stappfull pub I Liverpool sentrum lørdag kveld, da Liverpool slo Tottenham 2-0 I en Champions League-finale, så har engasjert ja, hele Europa og I alle fall hele distriktet her spesielt. Det har vært arrangementer overalt, og nå skal det dreie seg om to som relativt interesserte I de to lagene som var I finalen. Anne Kjersti, da du så denne ja, første skåringen her, du vågte ikke se straffen? Da sprang jeg. Da pygget jeg I andre enden. Jeg var på hytta mi I Sandefjord og hadde rigget oss til, og så skjer det jo så fort. Og da bare spredte jeg opp av sofaen og bare stupte vekk. Men jeg hørte jo at det gikk bra da. Veldig fort, ja. Og så inn igjen. Anne Kjersti, her holder med Liverpool, som du ser, Runar. Hvor gammel den Tottenham-drakten egentlig? Dette nok en replika, så selve drakten vel ikke mer enn en 20 år gammel, men den en kopi av Tottenhams drakt fra sent 60-tall. Hvor tungen ble lørdagen for deg, I og med at det ble tap I verdens største fotballkamp omtrent? Mye tyngre enn jeg hadde forestilt meg før kampen. Jeg var egentlig innforstått med at dette kom til å bli en kamp hvor Tottenham skulle slite med å hente hjem noe som helst. Men slik kampen artet seg, så tenker jeg at dette var en... Jeg vil ikke si at jeg ville skuffa, men jeg føler at man har gått glipp av en veldig god mulighet mot et for dagen ganske svagt Liverpool-lag. Så dette var nok sjansen til Tottenham å vinne en finale. Anne Kjersti, du relativt kjent etter hvert som Liverpool-supporter. Hva får en 56 år gammel dame fra Haugesund til å reise til Liverpool flere ganger I år, og til å omtrent via livet sitt I denne klubben? Ja. Altså, stemningen, altså hele pakken, fotballen, det å komme, være på Anfield, det å komme til Liverpool, det en fantastisk gjestfri, nydelig by, sant? Og så har jeg jo, heldigvis for internett, jeg medlem I Live of Girls, det jo da en Norges omfattet, nå det faktisk blitt internasjonal Live of Girls klubb. Jeg den som reiser minst da, for å si det sånn. Så de andre jo der stort sett alltid og kan ta live-overføringer til meg. Alt som skjer. Ja, det gøy. Jeg ikke til og med at dere har det gøy når dere ute og reise. Jeg var ikke på finalen I Madrid, men jeg var I Liverpool denne finalekvelden. Og det var bæsje. Jeg har aldri vært med på lignende. Altså. Det var så gale. Og gauling og brøling og heying og følelser. Og hele byen var rød. Vi ser jo bildene her, hvordan det kokte. Utover kvelden så jo han der, jeg vet ikke hvor kjent han der litt spinklere lillebroren til Sala der. Ja, jeg har også fått med meg han, at han nyter godt av å være lookalike til en fotballspiller. Og det vel ikke vanskelig å klandre han for å bruke det for det det vært I en sånn sammenheng. Du har vært I Liverpool du, under store kamper. Beskriv stemningen. Det som slår meg, det jo at det utrolig kjekt å komme I kontakt med disse skauserne. Utrolig gjestfri og har lyst til å være venner med oss. Nettopp, og de er så hyggelige, og de er så inkluderende, sant? Uansett hvor du kommer, sant? Og så blir du, som jeg sier, det love og darling, og du blir jo... De er jo så høflige, de er jo så hyggelige, at jeg gjørs jo på å miste veien og ikke finne frem bare for at de er så hyggelige, og så spør om hjelp, for de er så imøtekommende. Hvorfor ble det Liverpool I City? Nei, det var jo en annen ting. Det var vel egentlig jeg I klassen med Indo som jeg lekte med, og han var Liverpool-fan. Jeg samlet på fotballkort, og den fineste bunken heter Kevin Keegan, og han var heldigvis også Liverpool. Nå har du truffet han? Så, nå har jeg truffet han, ja, til og med to ganger, ja. Men det ble 2014 før du endelig kom deg på kamp. Du leide av en forferdelig flyskrekk. Ja, så ille at jeg bevegde meg jo ikke ut forbi her. Men så valgte jeg å ta en master på Lillehammer. Og tenkte himla langt å kjøre til hver forelesning. Så da tenkte jeg må bare gå. Så da tok jeg kurs og tenkte jeg må bare lære meg å fly. Og så var det gjort. Ja. Så var det gjort. De har hatt store arrangementer her I Haugesund, de har hatt det på MM i Kopparvik. Vi har bilder fra mange av de. Er det bittert liksom, å være sentral I en norsk eliteserieklubb? Og så ser du at en klubb eller to klubber langt vekke
engasjere hele folket på en helt annen måte? Nei, det vil jeg ikke si. Jeg synes folk skal få lov til å interessere seg for den fotballen de selv vil. Altså, dette er for så vidt en mulighet man heller kan benytte seg av enn å se på som en trussel, tenker jeg. Og så, Origi klar! Vi har jo hørt om folk som betaler i alle fall 20 000 for billetterne der og reiser ned og sånt. Kan du forstå det? Vil du spandere så mye, ikke du? Nei. Disse her som jeg har nærmest med, de snakker om 5-20,5 skulle de kanskje sitte. Men over det, jeg tenker, nei, vet du hva? Jeg tror vi hadde det så fint der vi var. Fikk se alt, vi hadde full oversikt, og vi kunne gjøre akkurat som vi ville, vet du hva? Det var helt tipptopp. Jeg hadde ikke byttet vekk den der, uten at jeg fikk den... En kongeplass på stadion selvfølgelig i Madrid, men ikke for å bare være der. Da hadde jeg det bedre hjemme, sånn sett, egentlig. Er det noen som vil ha finalekake? Yeah. Du lar det på en måte gå ut over elever nå, du, at du er så store Liverpool-supporter. I dag så har dere markert finaleseieren på Kampsen videregående, hvor du jobber. Jeg kan skjønne det, sant? Ofte er det liksom sjokoladekake det går i, men i dag må det være noe med rødt. Så jeg har lagt ostekaker med... Rød gelé, sant? Det var det jeg hadde med meg, og så sa jeg, dere skal ønske dere boller, hva dere vil. Så sa jeg, vi kan bare tre sorter, det er skoleboller, vanlige boller og kanelboller, så jeg lager gjerne en til hver, hva som helst. Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things that may be. Let's talk about sex. Så bruker du Jürgen Klopp i undervisningen, forstår jeg? Ja. Hva han får fram i spillerne, hva han får ha fått det i det laget, sant? Og det handler jo om alt det der med setter pris på i kommunikasjon og i samhandling, at du får folk med deg. Og da blir det positivt, folk er glad, hyggelige, sant? Og yter. Og det gjør jo jeg også, herlighet. Altså når jeg kommer hjem fra en Liverpool-tur, altså jeg sender jo bilder til elevene hele tiden, og langt bak i kullen jeg har, sånn, alle vet jo, alle, jeg får jo hilsener fra fjernene der. Du er ikke god, du? Nei, da, men det går fint. Men bare den der første gangen jeg kom inn på Anfield, jeg var sikker på at hjertet mitt stoppte. Når jeg kom inn der og bare ser matte og ligger der, så jeg sier, dette skal jeg få være med på. Altså, sant? Og da kom team på en måte? Ja, det var helt fantastisk. Nei, vet du hva, jeg kan ikke beskrive det. Og da ble det bare, så jeg har jo tre jobber utenom, vet du, for å så finansiere det. Jeg måtte forlate Liverpool og England før paraden i går. 750 000 mennesker. Hvordan hadde det vært å sette det? Det, vet du hva, det skulle jeg gitt kolossalt mye for å ha vært med på. Kolossalt. Og jeg har sittet om igjen. Jeg har sittet når Klopp synger om igjen. Paraden, sånn som de står. Og det der bildet med Henderson og Klopp. Altså, jeg mener, det forteller jo alt. Det er helt fantastisk. Da kunne jeg tenkt meg å bare vært der, uansett hvor nærme. Da vil jeg vært i Liverpool når den paraden er. Når du hører om dette vanvittige engasjementet og alt gleden dette gir til folk, så presterer du likevel, Runar, å være motstander av Champions League. Du liker ikke konseptet? Nei, virkelig ikke. Aldri vært glad i Champions League. Jeg vet at det er et lite mindre tall, men Champions League, det har med årene utviklet seg til å bli en turnering som primært har som formål å sørge for kapitalflyt til de største klubbene i Europa. På bekostning av 99,9% av resten av fotballkartet, og konsekvensen av det er at du har en liten gruppe på 15-20 lag som kjemper om Champions League og Europacup-troféer hvert eneste år. Jeg er sikker på at vi kan sette oss ned nå og så plukke ut de 16 lagene som spiller åttendelsfinalen til neste år, fordi de har spilt åttendelsfinaler nå i 10-15 år. Men dette sier du jo bare helt inntil FK Haugesund klarer å kvalifisere seg til gruppespillet. Ja, selvfølgelig. Hvis vi kommer til Champions League, gruppespillet, da skal jeg kaste alle prinsipper over bord. Det kan du være helt sikker på. Men frem til dess så er jeg fortsatt i utgangspunktet lite glad i Champions League. Men når man først er i finalen, det må sies. Når man først er i en Champions League-finale og møter Liverpool, så vil man definitivt vinne. Hvor tid kommer du til å lande etter det som skjedde i helga? Jeg har ikke tenkt å lande enda. Jeg har tenkt å flyte litt, ting, sant? For det er en evighet sesongstart. Så nå er liksom nedtelling til 13. juni, terminlist å komme, spotte ut hva jeg vil være med på og begynne å jobbe for å få det til. Nei, det er gøy. Og det laget, bare se hvordan det laget er bygd opp. Altså, og så unge spillere, sant? Man har
kjempe mye å gå på med Liverpool. Så mye å gå på nå, sant? Det er jo bare, det er bare oppover, og bare tenk, jeg er sikker på at vi vinner... Håper vi vinner Premier League neste år, så kan du... Jeg ble enda mer optimistisk inn etter at jeg traff deg. Ja, veldig bra, veldig bra. Og da kan du bare melde meg med jevn mellomrom, så skal jeg sørge for å holde deg på det nivået hele tiden. Stemningen var upåklagelig I Liverpool utover natt til søndag altså. Nå har jeg fått besøk av to, var det Tottenham-fans dette, eller? Nei, det nok Liverpool. Og så det jo O henholdsvis Verd og Jerv 1919 aktører, så kommer jeg tilbake til det. Men om du ser stemningen I gatene I Liverpool, du har jo vært der selv, Sebastiane. Skauserne, de holder ikke igjen når de skal feste? Nei, de holder ikke igjen. Det så vi jo I gatene I går. Jeg så et klipp fra... På Facebook I dag, det var flere folk I gatene enn innbyggerantallet I Liverpool totalt, så det var jo skutt mye for å være der I går. Du pleier jo å legge storkamper til Ålfjorden av alle plasser på Sjøhuset, hytter deres der. Var det der du så finalen denne gangen nå? Ja, stemmer det. Det fortjener sånne kamper, så det fortjener gode plasser, vet du. Så da måtte vi ha den beste plassen. Hvor mange var dere samlet? Nei, denne gangen så var det ikke åpent hus. Det var de som hadde vært med gjennom hele sesongen på Champions League-kampene. Så da ble det cirka 10, men det var det viktigste, det beste som kunne vært til stede. De fikk lov til å være der. Halle, halle, halle! Halle, halle, halle! Sebastian, dere tok skrittet helt ut og lekte Dolly Dimple I Haugesund for å se kampen. Ja, det jo, har blitt nesten uten tradisjon I fjor. Da var vi på Samsons andre. Og I år, da ledde vi Dolly Dimples. Vi var vel omtrent ca. 40. Bare Liverpool-fans selvfølgelig. Og hadde kjempegøy der med pizza og øl og god stemning. Det var jo god stemning over hele byen, egentlig. Vi kan jo se litt bilder fra sportsbaren her, kanskje. Rett etter at kampen var over og Liverpool hadde vunnet 2-0. Liverpool-supporterne var jo plassert på sportsbaren da, og Tottenham-supporterne på Sebastians, rett ved siden av. Og du vet at det kan koke I de lokalene der rundt når det står på som verst? Ja, der kan det koke. Vi var, etter vi var ferdige med kamp og pokal og det greiene, så gikk vi faktisk ned på sportsbaren og var der. Og det var meget god stemning på sportsbaren, så det var himla gøy. Og det var selvsagt også voldsomt god stemning I Spania på finalearenaen I Madrid. Der skulle vi hatt besøk her av 3-4 koppavikinger som betalte så det holdt for å komme inn på arenaen. Men de nådde ikke den rette fargen her til I dag. Men her ser du hvordan de opplevde straffen til Sala fra tribuneplass. Det var en enorm opplevelse. De karrene der betalte 20 000 kvar for billetten. Vi snakker om Jan-Henrik Myge, jeg vet ikke om Jakob Bråto var med på det. Hans Olav Bråto spiller på Kopparvik. Hadde du betalt 20 000 for å komme inn på denne finalen? Nei, jeg tør ikke si hvis det var 10 anledning, så hadde jeg sikkert brukt mye penger til å få komme inn på den kampen. Og, det betyr vel ikke så mye hvis du har vunnet, men hvis du har tapt og sånt, så koster det vel mer enn det du hadde lyst til, tror jeg. Men klart, hvis du skaper en sånn kamp, så må du nok belage på det. Og for noen så skjer det jo bare, gjerne bare en gang, og for noen andre så får vi vel nok en mulighet til pek. De koppervikingene her fortalte at de hadde truffet noen svensker. De hadde betalt 100 000 kroner kvar for billetten. Da begynner det å bli en sånn sperregrense. Ja, da koster det kjorta. Jeg har I hvert fall ikke råd til det som fattig student, så kunne ikke jeg tatt meg den friheten, men... Men faren hadde betalt. Pappa hadde nok betalt det, ja. Pappa hadde betalt det. Ingen problem. Nei, ingen problem. Husk å få litt fram jammer. Ja, ja. Okay. Når man ser stemningen ut forbi arenaen her, det må jo være en fantastisk opplevelse å være med på disse 2-3 dagene. Ja, det helt... Jeg begynte faktisk I det stille arena selv, på bare å være nede I Madrid på, uten billett selvfølgelig.
Men då det blev lite dyrt det och pappa var inte med på det nu tack smilla fint igång så då var det bara att ge det fram sig. Ja. Jag var i Liverpool sen men var i Madrid utan billett. Jag har inte hört från han efter kampen för han miste mobilen sin och ja, inte hade han pengar att komma till flygplatsen så det skar sig ett par ting där och heller inte hade han stämme så vi får se om vi träffar han i nästa vecka. Lite till kampen dockas i helgen så var det blev tap både på Djärvane och på Vard. Djärv tappade 1-0 för Fana. Våldsamt surt, ett minut för slut så skåra Fana sig helt upp i ryggen på dockor nu. Det var inte helt till plan men han måste ju ryka en gång den här. Ja, det kan du säga, men självklart när målet kommer så sent så är det ju vanvittigt surt. Och det var en ställningskrig där uppe. Men jag hade inte så väldigt mycket att komma med själv, men det hade väl egentligen inte det heller. Har en stor chans och den ryker mig på och så är det ju dritkedligt att släppa in ett dödballmål som egentligen har varit god på hela året, varit uppskriften vår, så var solid på dödball. Och då är det extra kedligt att det där det ryker på helt på slutet där. På tid ska du hjälpa lagkamraten din igen med det dåliga knädet. Nej, det ser ut som de tränger mig då, med den starten vi har haft, så ser ut som jag trängs bak i det, men jag är tillbaka i lite lätt träning nu, så hoppar på att det inte är allt för länge att jag kan börja få några minuter på två lag i första omgången och så spelar mig upp och får lite form. Jag har inte tränat skickligt sedan för jul, så måste ha lite kondition först. Dere tappte 4-1 för Fyllingsdalen, och en av de som är favoritter till att rycka upp. Hur uheldigt var det tapet i förhåll till att ja, pröva att klara detta upprycket till slut? Nej, det var väldigt god i första omgången. Då hängde vi inte med det och så hade vi en god andra omgång men vi släppte nog lite enklare mål in och vi klarade inte att skåra. Har en del chanser men det hållt inte denna gången. Och i förhållande till upprycket så är det tätt och en måste bara fortsätta att jobba med det en kan så och det är det jag själv så får vi se hur det håller. Vår fotbollsexpert Ferdinand Krohn Holland sa förra måndag här att han ser på Vard som favoritter föran Djärv i förhållande till rycka upp. Vad säger du då? Nej, det må nästan, hvis vi snackar för säsongen så är vi eniga med nu har ju Djärv, nu leder ju det an så jag kan liksom inte säga att vi är favoriter föran dig då. Nu är det i förarsättet och så och Fana är till och med föran oss och Per nu så är vi bland de tre som är där uppe och så har det varit en så pass bra att jag tror både Vard och Djärv kommer att jaga kvandra uppe där och kommer att vara helt in så jag tror det blir jämnt hela vägen. Du, då har jag snackat med tränarapparatet i Djärv idag och spurte de om de kunde finna en spelare till mig här. Så sa de att när jag snackade med dig så måtte jag spöra dig om koffer du har fått kallenamnet Svanen på banan. Jag lurer egentligen lite på det själv, men kolla kan väl skriva under på det att när jag spelar kamp så liker jag att snacka och brulla och skrika, men det hörs ju alltid så bra ut. Det blir lite mycket fräsing och så jag är inte den mest tekniska spelaren heller så det är lite armar och ben i bevegelse och då var det mig då så på en uppvärmningsövelse som inte att var identisk en svane så spelade jag fotboll och då blev det bara svanen. För runda av med lite Champions League igen. FK Haugesund var faktiskt representerat ner i Madrid det är ju. Palle, Jocke, Niklas Sandberg och det var inte jag noterat mitt namn på Tore Pedersen. Alla stora Liverpool fans var där nere men han var ju inte råd till biljetter där heller. Var det någon av lagkamraterna eller eleverna deras som var då? Nej, inte så jag hade två kompisar som var i Liverpool och så på men jag hade ingen som var i Madrid. Ja, det såg jag inte något till, men det hade säkert checkat det ju. Helt till slut förresten, då Liverpool-seieren var ett faktum, trädde du på dig den där sumo-drakten då och feira sånt som du har gjort för TV Haugaland för in i Ålfjorden? Ja, jag skulle gärna gjort det, men han var tom för batterier denna gången, alltså, tror jag. Eller så var han ödelagt, tror jag. Mer eller mindre, han har blivit brukt så många gånger nu, så nu må vi nog finna något nytt kostym till nästa gång, tror jag. Tack för att dere kunde komma här med avslutet sporten då rätt sett med lite graciösa svanebilder från Ålfjorden och det är alltså han karen här så har huvudrollen. Sändningen presenteras av Makron.